The Bioeconomy Regions in Scandinavia, BIS, riktar sig mot små och medelstora företag som är verksamma inom skoglig bioekonomi för att öka deras internationella konkurrenskraft, marknad och tillväxt. Skoglig bioekonomi innebär att man använder sig av förnybara råvaror från skogen för att ersätta fossila bränslen och material. På så vis kan vi minska vår klimatpåverkan och öka värdet på våra skogliga råvaror. Jeg heter Steinar Lyseng og driver noe som heter Virk. Jeg driver med overflatebehandling, videreforedling av alt innen treverk og har en produksjon på glassvegger. Vi har et innovasjonsprosjekt som går på å lage en bærekraftspanel av resirkulert kjernematerialer med en overfinerert overflate og med forskjellige løsninger. Og ettersom det heter et bærekraftspanel, så må det være både bærekraftig og miljøvennlig. Og for å få til det så må vi ha de beste teknologiene, og da har vi hatt litt hjelp og informasjon fra RISE og ligninproduksjonen, limproduksjonen, for å prøve å finne et mest mulig miljøvennlig lim. Og hvis det, vi kan lime med rent treverk, så er jo det helt fantastisk. Maria Ermhult er mitt navn, og jeg jobber som prosjektledare og affærsutviklere her på RISE. RISE er Sveriges forskningsinstitut og gjør en masse ulike saker. Vi har nesten 3000 anställda, og her hos oss på Ligno City så utvinner vi lignin og forsøker å utvikle ideer kring lignin. Lignin er det som finns i all växtlighet og gjør materialet styvt. Ungefär 30% består av lignin, och ligninet utvinner vi i vår process efter att massabruken har tagit tillvara cellulosan till papper. Till exempel för att ersätta bitumen i asfalt, eller ersätta plastmaterial, eller till bestrykning och en massa annat spännande. Vi kom ju igång med klosterinnovation på Kongsvinger och var i ett möte där och kom i kontakt med Gunnar. Og det er klart at det samarbeidet er jo fantastisk, med det at vi kommer på begge sidene, både erfaringer fra Sverige og Norge. Vi ble innbjudne av Paper Province til et møte, der Virk hadde en utmaning og ville skape en ny type av innervegg som skulle være så modern som mulig, såklart, med nye material, fossilfria, for å se om lignin skulle kunne være en mulighet å anvende i de her veggene. RISE sertifiserer jo mye for oss nå i dag, av platevirke, av brandsertifisering, og vi har masse samarbeid mot RISE og SINTEF på forskningsmiljø og NTNU. Og disse miljøene der er det jo fint å komme inn i. Bygg er jo sterk. Man vil bygge mer innom tre. Og forhåpningsvis så kan lignin komme inn der også, for det har blant annet flammeskyddende egenskaper. Du behøver ersette fossilbaserede produkter og redusere koldioxidutslipp. Og det kjenner ingen grenser, utan vi måste samverke. Både regionalt og nasjonalt og over hele verden i beste fall. For at vi oppe i nord her skal klare oss å få eksport og få brukt det grønne gullet som står i skogen, da, så må vi samarbeide, og det føler jeg nå er på gang. Og Paper Province er jo en bidragsyter i aller høyeste grad for at vi skal få til dette.